En av bøkene som Finn Skårderud har skrevet handler om uro og det moderne mennesket. Og i et av utdragene så heter det seg at det moderne mennesket er ikke lenger kuet av tradisjoner, men nå er det moderne mennesket kuet og beriket av uendelige mengder med informasjon og relasjoner. Og det gir mange muligheter til å få rike liv, men det gir også mange muligheter til å miste seg selv. Og i høyere utdanning, når vi snakker om generasjonsprestasjon, så kan man jo tenke at det er veldig mange steder man kan miste seg selv i denne prestasjonskulturen som er en del av. Og hva er det vi kan gjøre da, som høyere utdanningsinstitusjoner for å forebygge for denne uroen, sånn at ikke det oppstår en uro? Og hva er det vi kan gjøre som ansatte når det har oppstått en uro, og det har kanskje ført til overload og det har blitt en spiseforstyrrelse? Det skal vi få høre litt mer om nå av Finn Skårderud, ekspert på spiseforstyrrelser og mange års erfaring med å møte generasjon prestasjon gjennom Olympiatoppen og Idrettshøgskolen. Vær så god. Tusen takk skal du ha. Hører dere sånn passer bra der bak? Ja, ingen som svarer, så da tenker vi at det går godt. Ja. Takk for å være invitert. Dette er jo temaer som jeg gjerne deler tanker om, som jeg mener litt om. Jeg sa at jeg skal til deg at jeg skal begynne litt i det vide, og så skal vi smalne oss ned. Jeg laget en titel som jeg faktisk er veldig fornøyd med, I skjønneste uorden, fordi det er noe med at, og dette skal jeg si litt mer om, at vi lever i en verden hvor veldig mye er på stell, materielt på mange måter, men som psykiater så vet jeg at det ikke alltid er stell på indre bane. Så det er noe med spenninger mellom ytre og indre som jeg skal dele noe med. Og sånne som meg, psykiatere, vi kan bli anklaget for å drive en del med diagnostikk. I utgangspunktet så er det en nyttig virksomhet. Det er et gresk ord, diagnosis, som betyr gjennom erkjennelse. Så gjennom erkjennelse så skal vi bidra til tiltak som i beste fall bidrar til prognosis, til god prognose. Så det er en idé med dette her, men ofte så tar vi diagnostikk ut av behandlingsrommene, og vi bruker det øst og vest, og vi bruker noen som skjellsord og så videre. Det som jeg synes vi kanskje gjør litt for litt av, det er å drive samtidsdiagnostikk. Altså i stedet for å ta den enkelte person, kan vi ikke ta hele kulturen vår av og til. Og det er en slags virksomhet jeg har litt glede av. Når du nevner den boken blant annet, som begynner å bli veldig gammel, så er det også forsøk på diagnostiske betraktninger, altså hva er det som preger vår tid. Jeg hadde en venn, dere kjente han der også. Han var en provokatør og en bølle, Per Fugli, og han sa til meg at ja, men du Finn, du må slutte å ta utgangspunkt i syke mennesker for å forstå samfunnet vårt. For da får du et veldig skjevt blikk på det hele. Og på en måte så skjønner jeg han. Jeg omgås unge mennesker hele tiden, og jeg kjenner ingen som har det bra. Fordi de er stort sett på mitt kontor. Samtidig så tenker jeg at Per Fugli tar grunnleggende feil. Fordi at det å forholde seg til, skal vi si, patologiske fenomener, fenomener i randen, da ser vi ofte bedre. Vel viten om at det er ting vi går glipp av, for eksempel alle de velfungerende nordmennene jeg ikke møter. Men da ser vi ofte tydeligere trekk, altså lidelse, smerte, problemer, setter ofte på spissen fenomener som er litt skjult i hverdagen og normaliteten. Og da er vi for eksempel ved dette med unge mennesker som vokser opp i skolesystemet, i et kommende arbeidsliv, deres familieliv, temaer da som er introdusert, som forventninger om prestasjon, og hvordan noe av dette setter seg i kropp, så det skal jeg bruke litt mer tid på. Jeg er en som er veldig opptatt av språk, og kritisk opptatt av språk.
Og jeg er veldig redd et alarmistisk språk. Hva betyr det? Alarmistisk språk om unge mennesker er sånn stadig økende. Det er stadig økende depresjon, det er stadig økende ensomhet, det er stadig økende. Nei, det er det ikke. Det er påfallende mange unge mennesker i Norge, som altså jeg ikke kjenner, som angivelig har det veldig bra. Og mest sannsynlig har de det gøyere enn jeg hadde den gang. Men det er noe som ikke er stadig økende, men litt økende. Og da snakker vi om type depressivitet, spesielt hos jenter og unge kvinner, ensomhetstematikker og så videre, så det er noe vi trenger å få fatt i. Så vi har grunnlag for å si at verdens lykkeligste samfunn, noe av det vi ikke får til, det er å ikke å produsere litt økende ulykke. Det kan vi diskutere på forskjellige vis, men det er ganske gjengs. I fjor var Norge verdens lykkeligste samfunn. Før oss var det danskene, av en eller annen grunn så er det finnene som er lykkeligst akkurat nå. Men vi ser det samme overalt, at her er det en del unge mennesker som ikke fikser dette. Noe er nok at de er flinkere til å si fra, takk og lov. Men noe er kanskje reelle fenomener, og noe handler kanskje om at folk ikke tåler lenger det som er forventet å tåle. Det finnes en del ideer om at livet er lett. Det er jo en feil idé. Men kanskje man ikke da er beredt til å ta inn dette. Det finnes et russisk ordtak som sier at det gjelder spesielt folk i min alder, tror jeg etter hvert. Hvis du våkner en morgen og ikke har noen form for smerte, ja, da er du død. Så det handler om våre kompetanser til å stå i dette. Og et naturlig spørsmål er jo, er dette luksusproblemer? Og mitt meget kjappe svar, nei, det er det ikke. Det er til dels seriøse problemer. Vi har hatt en mediehype i to dager nå i NRK, om mange unge kvinner som er i lukkete nettverk, som handler om selvskade og selvmord. Selvmord er ikke et luksusproblem. Det er, håper jeg, et fatalt fenomen. En varig løsning på problemer som kanskje var midlertidige. Det er ikke luksusproblemer, det er problemer i materiell luksus. Men problemene man har i materiell luksus, de kan være meget dypløyende. Så jeg synes det er litt viktig at vi ikke kaller luksusproblemer. Om man skal ha alpinhelg på Geilo eller Hemsedal, det er et luksusproblem. Hva er luksus? Vi har denne kjente, berømmelige Maslow, som laget denne behovspyramiden, hierarkiet. Og nederst på den, som kjent, der er det mat og klær, og selvfølgelig for oppvoksende generasjon, trådløst internett. Og så har vi økende behov, kontroll, oversikt, sikkerhet, trygghet og så videre. Og på toppen av pyramiden sitter vi. Ikke alle av oss, fordi vi har også fattigdomstematikker, altså materielle fattigdomstematikker i Norge, som viser seg å ha stor sammenheng med psykisk helse. Fattigdom er en av de største prediktorene for dårlig psykisk helse. Men så sitter vi på toppen, og denne Maslow sa, hva skal man gjøre der? Jo, der skal man drive ut med vellykket selvrealisering. Man tror hva det er. Så luksus for et menneske som har dekket en del materielle behov, hva kan det være? Ja, luksus kan være, apropos innledningen, det kan være ro, der hvor det erfares mye uro. Det kan være oversikt, simpelthen, å ha oversikt. Akkurat nå snakker vi mer enn for et år siden om at klima faktisk er luksus. Vi begynner å få klimaangst som tematikker. Jeg synes det er hjerteskjærende av og til å snakke med 17 år gamle mennesker som tenker deres luksus, altså det de ikke har, luksus er det man savner og ikke har, er for eksempel mening. Jeg savner mening. Meningen med det hele. Sånn sett så tenker jeg at det er ikke luksusproblemer, men det er problemer som oppstår i kulturer som vår. Og det er en ganske viktig distinksjon. Og hva er det med kulturer som vår? Det er ganske lenge siden at vi kan si at vi gikk over fra et samfunn som var fast. Jordbrukssamfunnet er på en måte fast jorda. Industrisamfunnet er rimelig fast samlebåndet. Jeg vokste opp i Østerdalen med siden av Rena kartongfabrikk. Vi hadde aldri vekkeklokke, for vi ble vekket av fabrikkfløyta. Veldig praktisk.
Og da gikk det horder inn av fabrikken, og så gikk de ut igjen senere på dagen. Og så kom kveldsskiftet, og så kom nattskiftet. Veldig fast på en måte, synes jeg. Det har vi forlatt for lengst. En viktig sosiolog, for eksempel, britisk-polske Zygmunt Bauman, laget jo en hel sosiologi ut av begrepet flytende. Det som var fast, det flyter. Han snakker om flytende kjærlighet, han snakker om flytende modernitet, han snakker om flytende angst, og så videre. Altså noe av det mest stabile i vår kultur, det er det instabile, eller der hvor dere jobber da, omorganisering. Ja. Det driver vi med hele tiden, og det blir solgt inn som dynamisk og nødvendig, men dere vet også at det har noen kostnader etter hvert. Og en del av de kostnadene er jo sjelelige, fordi at du vet at ting ikke skal vare. Og når du vet at ting ikke skal vare, så kan det ramme noe som heter tillit. Tillit handler om at du vet at noe varer. Og mistillit er en ganske alvorlig tematikk å ha inn i en samfunnskropp. Jeg skal ikke fortape meg i all verdens sosiologer, men det er en bok jeg liksom må nevne, og så tar vi det derfra, som det heter. Og det er en amerikansk sosiolog som ble bestseller i 1950 og skrev en bok som handler om oss akkurat nå i dag. Og det er interessant. Og titlen er også interessant. Den heter The Lonely Crowd, som sier altså noe om å være ensom i mengden. Vi veksler jo ofte, eller vi veksler feil ved at vi blander begrepene alene og ensomhet av og til. Ensomme mennesker er stort sett ikke mer alene enn andre. Problemet er at de er ensomme når de er sammen med andre. Og er de alene, så er de da ofte henvist til at i stedet for å være sammen med seg selv, så er de alene med seg selv, og det er ikke det samme. Men ensom i mengden kan være ganske smertefullt, om det er i en storby, en universitetscampus som Trondheim, eller om det er i egen familie. Denne Riesman, som solgte 1 million eksemplarer av denne boka, det er åpenbart at en del amerikanere mener at dette handler om oss. Han tok for seg et klassisk amerikansk, skal vi si, industrisamfunn, som moderniseret. Her kommer dataindustrier etter hvert, allerede i 1950. Samme år omtrent så kommer TV, og det skjer noe. Man sier at det finnes tre typer mennesker i et sånt arbeidsliv. Og da snakker han også om sjelelige kvaliteter. Og en type er det tradisjonsbundne, det tradisjonsstyrte mennesket. Og han sier at det er flott med tradisjoner, men det mennesket er ikke så hensiktsmessig i et samfunn under rask omorganisering. For da sitter du bare og holder på det gamle, så på en måte er det utdatert. Vi kan tenke på en del sånn sterke religiøse kulturer, for eksempel. De holder på sitt. Så kommer det et interessant nytt menneske, skriver Riesman, og det er det indre styrte mennesket. Og jo mer han beskriver det, jo mer skulle vi ønske at vi var sånn. For hva er det han sier? Jo, det er et menneske som evner å tilpasse seg, men det bevarer sine verdier. Hvis de lurer på noe, så roper de innover og spør seg selv, hva synes jeg om det? Så man har verdier med seg, og vi tenker vel at dette mennesket har fått seg selv, selve sitt, som vi så fint snakker, vi som driver med psykologi og psykiatri, det er veldig få som skjønner hva vi mener når vi sier selve. Sier vi identitet, så er det litt nærmere. Identitet er et latinsk ord, som betyr det samme i dem, som betyr egentlig at jeg er omtrent den samme som i dag, som jeg var i går, som jeg kommer til å være i morgen, og det synes jeg er rimelig praktisk. Og det er noen som har løs identitet, og da er de ikke helt sikre på hvem de er i morgen. Og da er vi av og til tett på psykiatri, faktisk. Kan være ganske ubehagelig. Jeg har noen pasienter som er i løse biter. Plutselig finner jeg en lår oppi der og en skulder der nede, altså metaforisk talt. Men dette mennesket, indre styrte som en god kvalitet, har blitt sosialisert vertikalt, skriver han. Hva betyr det? Du har fått det fra mora og far din og fra slektene. Du har med deg en tradisjon. Så er det det som er relevant for det vi skal snakke om resten av dagen. Men så er det en ny samfunnskarakter som oppstår, sier han. Og det er det ytre styrte mennesket, som i liten grad kan gå inn
til sine egne verdier og sin stabile identitet og sin sikkerhet. Vi kunne helt sikkert kalle det selvfølelse, trygg selvfølelse og så videre. Så i økende grad så er dette mennesket avhengig av å gå til de andre og si, er det ok? Er jeg bra nok? Dette skriver han i 1950. Vi mistenker jo han for å ha profetiske kvaliteter. Tenk på alle debattene vi har om, er elever mer oppmerksomhetskrevende, trenger mer bekreftelser, tenk på hele tematikken om moderne medier, selfies på Instagram, leter etter likes, og så videre, og så videre. Jeg skal ikke trette dere med alt dette som dere vet mye om, men han skrev det i 1950. Og da sier han at sosialiseringen er ikke så vertikal, den er horisontal. Altså mange tenåringer, de går til andre tenåringer. De liker foreldrene sine, står det i ungdataundersøkelsene. Men bekreftelsen trenger det kanskje mer i peer group. Vi snakker om tilknytning. Vi skulle kanskje snakke mer om tilknytning til de andre. Og mye bekreftelser. Og da oppstår noen interessante problemer og paradokser. Altså ideelt sett så kunne man tenkt at barn lærte av foreldre, og foreldre lærte av deres foreldre igjen. Og fra gammelt av så var kirken og Gud viktige leverandører her, mens nå skal på en måte 13-åringer lære å bli modne av andre 13-åringer, som har 3 ord for følelser og 19 ord for merkevarer. Og her ligger det noen reelle modningstemaer, som også peker mot temaer som spiseforstyrrelser. Altså man går til overflater for å bekrefte sitt indre. Og så videre. Og nye krav til unge mennesker er type selvstendighet, eller hva var det Maslow sa, vellykket selvrealisering, mens kanskje for en 2-3 generasjoner siden så var krav til unge mennesker, det var å være lydig og gudfryktig, og ellers oppføre deg pent. Så sier han da, jeg skal forlate sosiologen, men dere forstår hvorfor vi er så glad i ham som profet. Han sier at dette gamle mennesket, indre styrt, det hadde et slags gyroskop inni seg, altså det hadde noe å navigere etter. Mens dette ytrestyrte mennesket, det har ikke samme grad det. Det har i mye større grad en radar. Det blir veldig opptatt av å følge med hvor er de andre og gå deretter. Jeg jobber med pasienter, mange med spiseforstyrrelsesdiagnoser, som har antenner for andre. De har mer enn det, de har parabolantenner for andre. Og veldig opptatt av de andre, og de er på jakt etter anerkjennelse. Får de det, så varer det 5 minutter. Opplever de kritikk, så varer det et halvt år. Det er upraktiske måter å leve på. Så klart at i en sånn kultur blir prestasjoner viktige. Fordi det blir noe som er målbart, det er definerbart. Hvis man står ustøtt inni seg selv, så er det svært naturlig å kunne gå til ting som kollektivt er definert som bra. Du nevnte, Elinor, at jeg jobber noe på Olympiatoppen. Ja, jeg jobber en dag i uka på Olympiatoppen, jeg har gjort det i 20 år. Jeg ble faktisk tilkalt dit for 20 år siden på grunn av alvorlige spiseforstyrrelser i toppidrett. Det er noen som sier at hadde alkohol blitt innført nå, så hadde det ikke blitt godkjent. Jeg tror hadde kvinnelig langrenn blitt innført nå, så hadde det ikke blitt legalisert. Det er ganske seriøse helsetematikker vi møter i idrett. Kvinner og menn, men kanskje spesielt kvinner. Og da møter vi jo en kultur som på mange måter ikke nødvendigvis har fått spiseforstyrrelser av idrett, men kanskje som har søkt seg til idrett, for der er det definerbare kriterier på å lykkes. Det heter seierspall, for eksempel. Og andre steder man kan søke, det er jo skoleprestasjoner. Noen søker til det sosiale, ved å være den greie, den hyggelige. Jeg har behandlet mange kvinner og menn som har det veldig dårlig, men de er også de som trøster alle de andre som har kjærlighetssorg og spiseforstyrrelser. Men de dekker til sitt eget, for det er en prestasjon å også være sosialt grei. Og håper sosialt smidig, en man kan ty til. Så prestasjoner på et ytre plan, altså målbare fenomener, ja, det er nok viktigere psykologisk, samtidig som skolesystemer gjør det jo mer utfordrende. Det er en generasjon bak unge mennesker i dag som de kom inn på videregående uansett.
tror Jens Stoltenberg skal være kjempeglad for at det ikke var karakterkrav for å komme inn på Katta i sin tid. Der ble det nærmest hentet inn. Så vi har en helt annen kravstruktur som handler om reelle prestasjoner, altså type karakterprestasjoner. Og så er det fenomener av type, det blir veldig mye tall for tiden. Og da blir man fort nede for telling hvis det blir mye telling. Det er et veldig sterkt nivå av kvantifisering i vår kultur. Og her er det kanskje også en link, altså CV'en har tall i seg og vekta har tall i seg. Her er det også noen linker fra logikken i et prestasjonssamfunn til logikken for eksempel i en spiseforstyrrelse. Der er det mange tall, skal jeg hilse å si. Jeg hadde en SMS fra en av mine kjære pasienter som det går mye, mye bedre med. En litt klassisk anoreksi, hvis det er noe som heter det. Hun er normalvektig og jobber, men sitter mye igjen i den der obsessive tallbesettelsen sin. Og nå har hun da oppdaget at den siste versjonen av iWatch, så kan du koble en app på den, så kan du hele tiden monitorere den. Så spør hun, er den til å stole på? Og så sier jeg, den der hører hjemme på Fretex. Gi den fra deg. Altså, det er jo galskap at du med din besettelse av tall skal nå monitorere deg hele tiden. Så her er det noen logikker i dette her. Så det er mange krav, mange forventninger. Vi skal yte på mange arenaer. Jeg tok et bilde av katta mi. Den har skjønt dette, og den skjønner at den må... At også den må lære seg å lese i et samfunn som vektlegger akademiske tradisjoner. Og det er jo noen kostnader. Dette er en mulig kostnad. Sliten. Det er en luring som har sagt at ordet sliten bør i karantene i 4 uker. Fordi vi bruker det hytt og vær. Men det er nok en reell beskrivelse for mange mennesker. Det er ikke bare at man sier det for å slippe ting. Jeg spilte et spill med et barnebarn for en tid tilbake, og så begynte jeg å vinne. Hun er 7 år, og så i det jeg er ferdig med å liksom virkelig ta inn triumfen, så sier hun, å, jeg er så sliten, sier hun. Så, av og til er det et veldig godt ord, av og til er det et umulig dårlig ord. Av og til så betyr det, jeg er ikke glad i poteter, av og til så betyr det, jeg er i bakerus. Av og til så sier jeg at jeg tenner ikke seksuelt på partneren min lenger. Av og til så betyr det jeg tør ikke, det betyr jeg kan ikke, av og til så betyr det kronisk tretthetssyndrom, av og til så betyr det alvorlig depresjon, av og til så betyr det angst, og så videre. Det er et dumt ord, fordi det er for globalt, men fenomenet er nok reelt. Det er en del nyslitenhet i dag som er annerledes enn gammelslitenhet. Og gammelslitenhet var mye fysisk utmattelse, mye nyslitenhet er kanskje det å ha oversikt, det er å være så beredskapsvillig til å la seg omorganisere, og så videre. Så dette er trender, en annen trend. Nå snakker jeg som eldre herre, ikke sur gammel mann, men eldre herre. Jeg nekter å være sur gammel mann. Men det er jo å se også at i denne endringen av et samfunn, så tror jeg at en del normer er trangere. Vokste opp mellom Oslo og Trondheim, Østerdalen heter det, hadde 3 naboer, eller 3 gutter, som var barn av en alkoholisert drosjesjåfør, så det var interessante bilturer på bygda der. Og mor var alkoholisert og jobbet på samvirkelaget. Disse 3 gutta klarte seg fint. Den ene kunne ta ut sin annerledeshet på mange måter i handelsflotten. Han dro 16 år av gårde og sendte opp skur og postkort til oss andre nymfer fra Singapore. Fortalt om ting vi knapt hadde hørt om. En annen av brødrene fikk seg gratis ingeniørutdannelse i Forsvaret. Han hadde ikke sluppet inn i dag. Og den tredje fikk seg all right jobb i Postverket i Oslo. Det var en sånn escape-rute for gutter fra Østerdalen som ikke helt fikk det til. De endte opp i Postverket i Oslo. Ære være, Postverket i Oslo er reorganisert. Jeg tror alle 3 i dag hadde kvalifisert for en ADHD-diagnose. Ja. Altså, plutselig så begynner vi å bruke medisinske rammer. Jeg sier ikke at den ikke er reell. Av og til er den jo ikke det. Men vi bruker dette også fordi kanskje normaliteten er
mye trangere. Det er ikke så mange steder å ta ut ADHD på et ålreit vis i dag. Kampsport på Olympiatoppen, der kan du få noe ut av det. Drive med karate, for eksempel. Helt seriøst. Men det er trangere rom. Det gjelder også kropper. Det er trangere rom for hvordan den kan se ut, for hva du kan spise, og hvordan du kan snakke. Hvis dere hører på Harald Eia og sånt på denne podcasten «Sånn er du», så hører vi at det er veldig interesse i dag for at mennesker, hvis de skal få jobb i arbeidslivet for eksempel, da bør de være ekstroverte. Ja, jeg er ikke sikker om jeg vil ansette så mye ekstroverte folk. Altid. Introverte er ofte mye mer interessante. Men det blir normer for hva man bør være. Og jeg tror en del av de normene er ganske trange. Så har vi selvfølgelig hele ideen om at du kan bli hva du vil. Det kan du ikke bli. Men en del mennesker som blir det de vil, de tar æren selv og sier at jeg har gjort en fantastisk innsats, og så kan de bli intervjuet for det. Og så er det alle de andre som ikke kan bli hva de vil, fordi det er en viss grad en løgn at du kan bli det du er. Dels av historisk arv, dels av fysiologiske fenomener, dels at man har med seg eller fått underveis ting som hindrer en. Men i vår kultur så blir det mye at liksom, ja, er du din egen lykkes med, da er du også din egen ulykkes med. Så da er det ofte sånn, ja, men da er det meg det er noe feil med. Så her produserer vi for eksempel en del skamtematikker. Dette er noe katta mi tenker ganske mye over om dagen, faktisk. Så jeg er opptatt av identitet, kultur. Jeg kommer til spiseforstyrrelsene. Lister meg gradvis inn. Her er faktisk en person som har stått frem med sin tidligere spiseforstyrrelse. Det er en person som drev en blogg, og så var hun gift med en fotballfyr, så da het hun fotballfrue. Men så ble hun mer berømt enn han, så han ble hetende mannen til fotballfrue. Så da skiftet hun navn på bloggen sin. Jeg startet et forskningsprosjekt for noen år siden, ulønnet. Jeg begynte å følge bloggen hennes og en del andres, ikke for å følge bloggen. Jeg minner om at jeg ble litt sånn trett av den markedsføringen etter hvert. Men jeg ble veldig opptatt av å lese kommentarfeltene. Hva er det folk kommenterer? Og der står det for eksempel, helt reelt, du er fantastisk. Jeg vil bli meg selv ved å bli akkurat sånn som deg. Og på en måte er det veldig vakkert, og på en måte så er det paradoksalt og problematisk. Det vil si, jeg vil være unik, jeg vil bli noe spesielt, men min måte å skulle klare det på, det blir å kopiere deg. Og jeg kunne, håper jeg, leke litt med dårlig språk, og si at i mye av denne kulturen som vi kan kalle sammenligningens kultur, og nå er vi i noe som er veldig reelt, og vi snakker om spiseforstyrrelser eller ungdomskultur generelt, eller for den saks skyld, fedrene og mødrene deres, så har vi vel aldri på denne kloden hatt en kultur som i så stor grad er opptatt av å sammenligne. Altså det ytre styrte. Dette kan bli helt karikert når du jobber med spiseforstyrrelser. Ja, jeg kan spise to, men da må mor spise tre, for da spiser jeg tross alt minst. Og så sier mor, ja, men nå har jeg spist tre for at du skulle spise to, så nå har jeg lagt på meg. Så nå vil jeg spise mindre, for nå vil jeg gå ned i vekt. Så sier datter, er du gal? Skal jeg leve med en som slanker seg? Så brutalt enkelt kan det på en måte bli. Og folk sitter veldig mye og ser på hverandres tallerkener, og teller i stedet for å forholde seg til hva de faktisk trenger å ernære seg med. Så denne sammenligningskulturen er jo ofte sånn at man ser til siden, man sosialiseres horisontalt, sammenligner seg med andre i peer group, men gjerne også ikke bare til siden, men litt opp. Opp mot noen man idealiserer eller misunner eller beundrer. Skrått opp, sier jeg da. For da blir man fort både være fanget i sammenligningen, men også bli fanget i sin egen misnøye. Dette er jo en kort versjon av hvordan noen ser på bilder på Instagram på. Jeg vet at det er photoshoppet. Du, verden, så hyggelig de har det. Det er så lett å se fra utsiden, og det er så lett å bli fanget på innsiden. Så, hva var det jeg sa? Fra det faste til det flytende, men da som en menneskelig strategi, så prøver vi å bevege oss igjen fra det flytende, som kan bli forutflytende,
til noe fast igjen. Vi jakter på det konkrete. Jeg sa prestasjoner, konkrete tegn. Noe av det mest konkrete, det mest nærliggende for oss, bokstavelig talt, til å ta og føle på. Bare lytt til en del sånn psykologisk språk som vi har. Det er til å begripe, sier vi. Ja, vi kan gripe det. Ja, det er til å fatte. Ja, vi kan fatte det. Fordi at kilden for mye kunnskap, visshet, det er kroppen. Den konkrete kroppen, den er veldig nær oss, veldig mye av tiden. Og jeg har spissformulert, kroppen er på mange måter den nye sjelen for mange mennesker. Og så kan mange av dere si at det er ikke sånn. Nei, men så kan jeg si, nei, men nå er jeg litt skadet da, at jeg har jobbet med dette i 35 år. Og jeg ser hvor utrert dette kan bli, men jeg tror også det sier noe om når det ikke er så utrert. Altså det sier veldig mye om vår litt sånn gjengse kultur. Og hva er det sjelelige ved kroppen? Jo, at vi ikke bruker den til kroppslige fenomener, men vi bruker den for eksempel til å regulere selvfølelse, og vi bruker den til å regulere sosialitet. Altså, liker du meg? Er dette ok? Passerer jeg? Er det ok i betydning sosial rang, sosial status? Altså, kroppen er på en måte blitt et mentalt instrument. Skal man si, det har den alltid vært. Faste kulturer, selvskadingskulturer over hele kloden. Ja, men på mange måter kanskje mer utstrakt akkurat nå. Så når vi er usikre på identitet, usikre på sosial rang, så blir det kroppslige veldig fort et psykologisk redskap. Dette er et favorittmaleri. Det er malt av Caravaggio, den store renessansemaleren. Og dette handler om en episode i Bibelen, eller i hele vår kristne kulturarv, nemlig at Kristus stod opp fra de døde, og så er det en som heter Thomas, disiplen, han trodde ikke noe på det. Så derfor heter jo han Thomas Tvileren. Han sa sånn som vi av og til sier, jeg tror det ikke før jeg får se det. Det er mange som sier det. Det er mange som tenker det også. Kjære kone, jeg elsker deg. Ja, ja. Tror det ikke før jeg ser det. Ja. Jeg har lyst på sånn ring. Så burde ikke vi dra til Bali? Ja, ja. Da får de bevis. Det er veldig eksplisitt sagt av Thomas Tvileren i Johannes evangeliet kapittel 20. Han sa det til dem, altså til de andre disiplene som sa at Kristus hadde stått opp. Dersom jeg ikke får se naglemerket i hans hender og stikke min finger i naglegapet og legge min hånd i hans side, så vil jeg ikke tro. Og det er en smarting som heter Kristus. Så hvis dere ser her, så er det Kristus som tar hånda til Thomas og fører han inn hit, så får han romstere, og da tror han. Ja, det er kroppens bevis. Dette er dårlig hygiene, dette er noe helt annet. Dette er kroppens sanne språk, nemlig rynket panne. Han tviler. Dette er altså 2000 år før Botox, for eksempel. Da hadde det vært glatt der, ja. Som i utgangspunktet er ganske skummelt. Altså at vi mister faktisk viktig kommunikasjon. Fordi ansikt er et av de viktigste åsteder for å kommunisere. Så viser det seg også at hvis man tar bort den evnen til å kommunisere, for eksempel med dette legemiddelet, så mister ikke bare andre kontakt med å lese der, men du mister litt kontakt med deg selv. Så det er faktisk litt sånn skummelt. Hvordan har jeg det egentlig? Få se meg i speilet, der så det glatt ut. Ja, ja. Da. Egentlig snakker jeg om noe litt alvorlig nå. Ja. Jeg blir nervøs hvis en mor sitter med Botox og ammer spedbarnet sitt. Ja. Men det er vel neste års seminar. Ja. Hva er det jeg sier? Når vi har problemer med å føle oss selv innenfra, så kan vi være tvunget til å erfare oss selv utenifra. Det er veldig mye av vårt samtidsprosjekt. Det er et allment fenomen som kan peke mot kroppslige problematiske praksiser og spiseforstyrrelsene. Og det er utallige varianter av dette. Mat er blitt farlig. Før var det noe man spiste, nå er det noe man i stor grad frykter.
Og jeg skal ikke, men jeg kunne sikkert provosere noen, og så tenker hvem er denne arrogante fyren som snakker så overfladisk om ting. Hvis jeg sier at ordet jeg er allergisk, ordet jeg er intolerant, ordet jeg tåler ikke, av og til dekker over noe helt annet. Snarere, jeg er et engstelig menneske. Men man putter, man, kulturen, putter veldig mye av kollektive angster i hva vi putter i oss av mat. Og de som er veldig følsomme, de tør ikke å spise noe i det hele tatt. Så dette er et tema vi vet litt for mye om. Noen blir opptatt av ekstra grad av sunnhet. Ortoreksi er ikke noen diagnose, men det er et navn. Jeg kjenner han som laget den. Han var gammel hippie i California og var hekta på veldig sunn mat. Lege også. Han var så hekta at han ble syk av å være sunn. Orto. Rett på gresk. Riktig. Det skal være riktig. Jeg har en venn som sendte bildet av denne til meg og sa du lovte å gjøre noe, men du har glemt det, så nå sender jeg en purremail, sa han. Så da bare tok jeg lånte bildet. Noen går seg vill i helsestudio. Jeg er ikke spesielt glad i å lage sånne der oreksinavn på ting, men mange gjør det. Drunkoreksi, det er hvis du skal på byen om kvelden, da spiser du ingenting til frokost, middag, lunsj, for du skal spare alle kaloriene til det du drikker. Da blir du selvfølgelig dritting så mye før, og så videre. Det finnes masse sånne reksier. Jeg er ikke så glad i den type ordspill, men her er et. Noen går seg vill i helsestudio. Det er noe kjønnet her. Kvinner går seg kanskje litt mer bort i mat, mens kvinner, menn kan gå seg mer bort i muskulatur. Men psykologisk sett er det ganske likt. Men det får jo forskjellige konsekvenser hvis for eksempel dette blir koblet mot steroider og så videre. Men grunnpsykologien er veldig lik. Jeg fikk en gave for 5 år siden av et kunstgalleri da jeg åpnet noe som heter Villa Sult i Oslo. Og det er en tysk-dansk kunstner som heter Christian Lemmertz som har laget en bilde han kaller Anabolic Christ, altså Kristus på steroider. Og tematikken hans er at Kristus oppga sin kropp for å redde menneskene, mens denne her, han har gått opp i sin kropp for å redde sin egen selvfølelse. Det er tematikken. Vi kan hoppsi gå opp i våre kropper, sånn at vi faktisk kan bli ganske asosiale av det. Dette er tidligere guvernør i Kalifornien. Dette er samme blogger, tidligere fotballfrue, som lar seg avbilde i uke 23. Hun er svanger i uke 23 og poster dette. Vi ser plutselig også at en del av denne kroppskulturen så blir man opptatt av at man skal ha slanke fostre, for eksempel, som jo mildt sagt er skremmende. Det er ikke et utbredt fenomen, men det er et reelt fenomen. Det fødes en del premature barn, fordi at mange sier det er viktig å få kroppen sin tilbake så fort som mulig etter fødsel. Utgangspunktet er et absurd utsang. Du skal ikke få tilbake kroppen din. Du har skiftet tilstand fra å ikke ha vært mor til å bli mor. Dette er ganske ubehagelig for mine pasienter som er gravide i 23. uke. Jeg skal ikke plage dere mer med dette, men dette rører oss selvfølgelig moralsk. Mitt poeng er vel at kropper, de er ikke så egnet til å formidle seg om komplekse følelser. Skal denne kroppen si noe om hvem jeg er? Kroppen er for overfladisk, den er for lite nyansert til å si noe om hva er komplekst sjeleliv. Så det er forrædersk og forførende, som jeg skriver her. Så vi får også mer problematiske uttrykk for det, apropos NRK. Selskapen blir jo et måte å bruke, på en måte misbruke det kroppslige. Og selvfølgelig kommer vi til spiseforstyrrelsene som historisk case. Det er mange interessante ting man kan si om spiseforstyrrelser, men en av de veldig interessante, som er klinisk veldig viktig også, det er at mange av de som er mest opptatt av sin egen kropp, i betydning se på den, telle den, måle den, tenke bekymret over den, speile den, veie den, og så videre, vil ofte være den samme personen som har minst og dårligst kontakt med den egne kroppen. Så kroppen er på mange måter i hodet. Kroppen er en drøm, et mareritt, mens den levde kroppen, hvordan kjennes det, hvordan har jeg det,
Hvordan lukter skogen etter at det regnet? Hvordan er det å gå barbent på barnåler? Den sanselige kroppen er jo ofte skjøvet til side av den overopptatte, bekymrete kroppen. Så det er nesten sånn at vi bør ikke si kroppen. Vi må nesten si, hvilken kropp da? Er det den konkretistiske, bekymrete, stressete, disiplinerte kroppen? Eller er det, håper jeg, den sanselige kroppen? Og dette vil fysioterapeuter kunne si mye om. For de tar på dem. Jeg gjør ikke det, fordi jeg er mannlig lege og skal ikke drive og ta så mye på unge damer på jobb. Men jeg misunner litt en del av disse fysioterapeutene, fordi at det er en utrolig interessant tilgang. Hva sanser de? Hva kjenner du? Hva var det jeg sa? Mange av dem som tenker mest på er de som dårligst kjenner. De har et forstyrret bilde til seg selv. Sagt på en annen måte, mange av dem kjenner seg selv ekstremt dårlig. De vet i liten grad hvor kroppen er, og mange av dem, kanskje det viktigste trekket ved alvorlig spiseforstyrrelser, det er å ikke kjenne seg selv. Og da blir det sånn at man på ytre bane forsøker å håndtere at man er forvirret på indre bane. Hvis jeg blir presset til å si 1, 2, 3 sentrale kjennetegn ved spiseforstyrrelser, da vil jeg si indre forvirring om hvem man er. Det gir noen føringer etter hvert. Hvordan jeg føler meg, hvordan jeg vil se ut, og hvordan jeg faktisk ser ut, I don't know. Jeg spør ofte unge kvinner og menn, og voksne som kommer til meg, hvordan har du det? Fint, sier de da. Jo, jo, men nå er det hos meg. Hvordan har du det? Ikke fint, sier de. Hvordan har du det, egentlig, hvis du liksom virkelig kjenner etter? Vet ikke. Veldig mange vet ikke. Og vet ikke er ikke sånn, nei, jeg vet ikke hva kvadratroten av det er. Det er vet ikke på et mye mer eksistensielt og alvorlig psykologisk grunnlag. Det er noe med utydelig identitet. Og vet ikke kjennes ikke som man ikke vet det riktige svaret. Vet ikke kan kjennes som en skremmende følelse. For eksempel uro. Jeg vet ikke helt hva. Er jeg glad? Er jeg trist? Er jeg redd? Burde jeg vært sånn? Burde jeg vært sånn? Jeg snakket med en voksen kvinne i går. Hun sa, jeg er veldig pliktdrevet, men jeg er ikke lystdrevet, for jeg aner ikke hva jeg har lyst til. Og veldig autentisk fra hennes side. Uro, kaos, kroppslig uro. Dette er ofte et uttrykk for hvordan det er å ikke vite, hvordan man har det selv. Så derfor er jo mye av behandling er jo faktisk å sitte ned med mennesker og prøve å sortere. Jeg håper de må tro. Hva kan du ha lyst til? Jeg spør helt elementære spørsmål. Foretrekker du grønt eller rødt? Det høres litt sånn rart ut at man må til psykiater for å mene noe om grunnska fargetoner. Men det handler jo om liksom, ja, men hva tenker du da? Hva er du opptatt av? Utover selvfølgelig at vi må jobbe med å spise. Å jobbe med spiseforstyrrelser, og nå snakker jeg til oss alle, det er mye om det for tiden. Altså, det er ikke så mye spiseforstyrrelser, det er fordi det står i avisene stadig økende. Det er ikke stadig økende, det er stort sett stabilt. Men det er mye interesse for det, takk og lov. En del av den interessen er veldig bra, en del av den interessen er dårlig. Det skrives dårlig om det. Det tas bilder av vekter, og det skrives tall, og vi må sortere språket rundt det. Men mange kjenner noen som kjenner noen, og det er litt viktig å ha et grunnleggende språk om denne gruppen, som selvfølgelig ikke er ensartet. Dette er ikke en spiseforstyrret person. Dette er en sint fyr. Han står i Frognerparken sammen med 3 andre barn. Det er Vigeland som skulpturerte de 4 temperamentene. Det er kolerikeren, den sinte, for mye gul galle, kolon. Og så er det flegmatikeren, den rolige, litt daffe. Flegma, spytt, slim. Og så er det den livlige, blodfylte, sangvinikeren, etter sangue, blod. Og så er det den som har for mye svart galle. Melankolon, melankolikeren. Så han har portrettert disse 4. Turister elsker han fyren her. Rett ved siden av, 3 meter unna, så står en liten jente som heter melankolikeren.
Og hun er det ingen som er interessert i. De går og gnukker på den fyren her, som er helt blank. Mens den lille melankolikeren, hun er glemt. Takk og lov så har vi en norsk forfatter som skrev en liten ode til henne i høst. Men, for å bringe noe ved spiseforstyrrelsene. Snakker man om spiseforstyrrelser av og til, så kan man høre ja, de er sta, de er sterke, de er kortlunte, de er hissige, de er viljesterke. Og hvis vi snakker psykiatrisk, ja, så er de manipulerende. Altså, sånn kan man snakke. Det er ikke nødvendigvis galt. Ja, noen har korte lunter fordi de er frustrerte. Ja, noen kan manipulere hvis det er snakk om å klare å lure seg unna siste del av måltidet. De kan ljuge på seg at de har spist, altså viljesterk, sta, utholdende, manipulerende, kortlunta. Jeg liker ikke språket, fordi det er et språk som fort lager noen krigsmetaforer. Manipulerer de, så må vi manipulere tilbake, da. Vi må ikke bli manipulert, og så videre. Det blir et konfliktfylt språk. Jeg er en av de som kan stå her, og jeg står mange andre steder i Norge og sier at jeg har behandlet og møtt noen tusener av dem og deres familier. Jeg har holdt på i 35 år med dette. Og jeg vil si at jeg har enda ikke møtt noen som ikke ligner mer på denne. Redd. Å jobbe klinisk med spiseforstyrrelser betyr å møte mennesker som er redde. Og hva er de redde for? Jo, de er redde for veldig mange ting. Noen er selvfølgelig redde for fett. Og så var det noen leger som hjalp dem for 10-15 år siden at du må huske på å være redd for karbohydrater også. Og så er mange faktisk redde for å bli voksne. Noen er redde for å bli kvinne. Veldig mange er redde for forandring i seg selv. Jeg opplevde utallige ganger, senest i går, en kvinne som sier at dette med normal vekt er helt ok, bare slippe å være med på det. Kan ikke du bare legge meg i koma og så helle på alle disse væskene dine, og så vekker du meg når jeg er normalviktig. Forandringen tåler jeg ikke. Det er en grunnleggende utrygghet i å bli utsatt for hele tiden å skulle ta stilling til, hele tiden å velge, og ting ikke er fast. Altså, mange klamrer seg til noe som er fast i dette her. Så hva er nervosa? Anoreksi betyr egentlig dårlig appetitt. Så det er ikke det vi snakker om, det er faktisk feil navn vi har laget. Spisevegring er et mye bedre norsk ord. Men de som laget den navnet, da, de satte på nervosa for at det ikke skulle bli så feil. Altså, ekte anoreksi, det er jo hvis du har fått cellegift og har bivirkninger. Altså, pasienten fikk cellegift og ble anorektisk, det vil si mistet appetitten. Det er mer i psykologisk forstand. Pasienten er deprimert og derfor anorektisk. Andre blir sultne av å være deprimerte. Pasienten er knallforelsket og derfor veldig anorektisk. Ja. For all verden tenker på mat når du tenker på han. Så hvordan redder man dette begrepet? Overopptatthet. Overconcern over body, weight and shape. Det går hele tiden. Jeg spurte en liten jente. Drømmer du om det om natten også? Jeg var innkalt for å være hjelper i et terapiopplegg som hadde kjørt seg fast. Hun hadde vært innlagt ett år på en barneavdeling, og det kom ingen vei. Og det første jeg gjorde var å si hei, hei. Har du et problem? Ja, sa hun. Hva er problemet ditt da? Dei, din dust, sa hun. Har du flere problemer? Ja, mamma, pappa. Har du enda flere? Ja, alle ansatte på avdelingen. Ja. Altså, det var brudd. Det var ikke noe prosjekt vi hadde sammen. Og så spurte jeg en gang, drømmer du det om natten også? Altså, jeg påstod at det ofte er en overopptatthet av. Og så hun rart meg, og så, hvordan visste du det? Ja. Hver eneste natt så drømmer hun at hun overspiser. Så hun hadde 5 lykkelige minutter hvert døgn, da hun våkna så at det ikke var sant. Overopptatthet, det er utmattende. En 14-15-åring kan føle seg dedikert. En 25-åring som har drevet med dette i 10 år er helt utmattet av det. Du har mistet kontroll over livet ditt. Du har ikke styring på mange måter. Og en ting er at sosiale sammenhenger ofte har noe med mat å gjøre, men dette hemmer det sosiale i seg selv. For du kjører din egen trafikk. Forrige måltid, neste måltid, har så lyst på mat, fortjener den ikke, spiste jeg for mye, huff, nå har jeg ødelagt alt, og så videre og så videre. Dette er plagsomt, dette gjør vondt. Spiseforstyrrelser er en psykisk lidelse. Dette lider man av. Og så overdriver vi at dette handler om
skjønnhetsidealer og så videre. Det handler om det også. For veldig, veldig mange mennesker så oppsittalt, bokstavelig talt, stikker det dypere. Ved at det handler om skam, det handler om dårlig tro på seg selv, og som jeg sa, man prøver ofte å rydde på ytre bane det man ikke får til på indre. Og selvfølgelig traumer, omsorgssvikt, psykisk, fysisk, seksuell mishandling er en del av det. Noe av det viktige er vel at det handler om vansker med å tåle følelser. De blir sult eller spist eller trent bort. Så det handler om hele følelsesreguleringstema. Og at kroppen blir en sjel, den blir et redskap i å regulere det som er dårlig regulert. Og så sier jeg samtidig at kroppen er forrædersk, for den er ikke så bra til å drive med kompliserte følelser. Hvis jeg ber dere løpe følelsen ambivalens på en tredemølle for eksempel, det blir veldig rart, ja. Fordi kroppens psykologiske språk blir fort sånn enten eller. Ja. Er muskelen større eller er den mindre? Har jeg gått ned i vekt eller har jeg ikke? Så det blir et forrædersk språk. Jeg skal ikke snakke diagnoser, men enhver form for spiseforstyrrelse kan settes sammen av tre figurer. Det er nekteren, det er den som sier nei. Den som sier nei, sier gjerne til mat, men gjerne til drikke, men også til det sosiale. Vi stenger ofte av det sosiale. Og så er det den som spiser for mye, over randen. Og det er en veldig viktig tematikk, og en del av de blir bokstavlig talt avspist, med beskjed om her trenger du livsstilsendring. Nei, det de trenger er å tåle følelser, fordi de spiser bort følelsene. Mat er mager trøst, og derfor skal det ofte veldig mye til for å trøste seg. Så da blir det mye av det, og så er den tredje som renser i dette her. Jeg skal ha et bilde til, og jeg skal si litt om... Da er vi dypere i psykologien på det. Hvis jeg hopper over diagnoser og så videre. Tre fenomener som det er nyttig å vite noe om. Altså, hvordan kan dette fremstå når vi møter disse fenomenene? Dels sier jeg problemer med å regulere. Og problemer med å regulere følelser handler blant annet om at vi ikke vet hva vi føler. Vi skiller ikke den ene fra den andre. Og det hjelper ofte å begynne å skille en følelse fra den andre, for da har vi litt mer oversikt. Jeg er litt trist, og så er jeg ikke glad, og så er jeg litt redd. Og så det er nyttig i seg selv å få den bevisstheten. 14, 15, 16-åringer har ofte ikke den bevisstheten fordi de er 14, 15, 16 år. Jeg pleier å si til mange av mine pasienter, jeg anbefaler å bli eldre. Så jeg vet at ting går over. Spesielt har jeg lagt merke til at liksom, lykkelige stunder og gode ting går over. 14-15-åringer tror ofte at ting aldri går over. Altså, de er fortvilte, de er lei seg, deprimerte, og så tenker de at dette går ikke over. Og så tyr de til adferd. Det værer seg selvskade, det værer seg sult, det værer å drukne ned til mat. Så følelsesbevissthet og et språk om følelser er viktig. Og så kommer det veldig spesielle. Symptomene er nyttige. Hva betyr det? Folk hadde jo sluttet med dette for lengst, hvis de ikke også fikk noe. Og hva kan sult, overspising, renselse gi? Det kan gi opplevelse av kontroll. Det kan gi en opplevelse av beskyttelse. Det er meg og prosjektet mitt. Det kan gi deg oppmerksomhet i positiv forstand. Jeg skulle ønske jeg var like viljesterk som deg. Det kan gi oppmerksomhet i en annen forstand. Mor og far skiller seg ikke når de sitter ved fotenden på sengen på somatisk avdeling, fordi du er så mager. Det er lange lister av hva dette kan gi. Det er det som forvirrer mange. Det forvirrer foreldre. Kan ikke bare slutte da. Det forvirrer dem selv. Det forvirrer helsearbeidere, og mange helsearbeidere liker ikke å bli forvirret. Og helsearbeidere som ikke liker å bli forvirret, de blir ofte forbanna. Så de liker ikke disse pasientene. Og det er ganske viktig å vite. Det er ofte en grunnleggende interesse for disse pasientene. Fordi de ødelegger mentale kart. De fleste deprimerte i Trondheim vil bli glade. De fleste med angst i Trondheim vil slippe av angst. De fleste med alvorlige spiseforstyrrelser er usikre på om de vil bli friske. Det er det vi må skjønne. Og det er en ganske viktig tematikk. Og så det nederste. Jeg spør ofte pasientene, hva er du mest redd for å miste da? Hvis du blir bedre, så ser de rart meg og sier, er det lov til å snakke om det? Er det en samtale vi kan ta? Ja, et av de første spørsmålene jeg spør. Hva er du mest redd for å gå glipp av da? Så kan det bli kloke samtaler. Hvis du tar for gitt at folk
har lyst til å bli friske, da har vi ikke skjønt fenomenet. Så hva handler det om? Og så bruker vi kroppen til dette da. Som jeg sier, kroppen er forrædersk. Den er fin til mye. Så dette kunne noen mene er 7 erter og 6 mais. Men i et spiseforstyrret univers kan dette være stålkontroll, jeg får det til. Ja. Jeg kan så mye om dette, altså misforstå meg rett, jeg står ikke her og pranger med det. Men jeg vet av og til hvordan en del mennesker har det. Så jeg vet for eksempel at det er lettere å servere fisk fra Findus enn fra havet. Fisk fra havet er plagsomt uoversiktlig. Men fisk fra Findus, den er kvadratisk, og så står det 200 gram. Veldig røddig. Og skal jeg torturere noen pasienter som jeg ikke driver med, så sier jeg i dag er det gryterett, sier jeg da. For da er det fullstendig kaos, og så videre. Så, for å avrunde, jeg vil gi dere noen ord. De strever med egne følelser, de strever med egen kropp, og de strever med eget språk. De har ofte gått seg vill i dette her. Hva skal vi gjøre? I første omgang så skal vi tenke at det er langt på vei mulig å forstå. Samtidig, vi skal ikke forstå alt. Det at noen bruker mat for å gjøre noe med følelsene sine, det ligner på sånn som andre bruker alkohol eller andre preparater for å gjøre noe med følelsene sine. Av og til så går det for langt at noen har mistet en kontakt med en realitet av type går jeg gjennom dette kjøkkenet hvor det ble laget noe fritert for 3 dager siden, så blir jeg overvektig. Ja, det skal vi ikke forstå, for det er en slags type vrangforestilling. Så vi er i et ganske alvorlig psykisk landskap av og til. Jeg tror det viktigste vi kan drive med hele tiden er å være interessert, er å være interessert, er å være interessert. Psykiatri er ofte 2 ting. Det er misforståelser. Du tolker verden dårlig. Og så er det 1 ting til. Det er gjentagelser og skråsikkerhet. Jeg er fet, slik er det bare. Så de har mistet enhver nysgjerrighet. Tenker at alltid, alle, ingen, aldri, slik er det bare. Det har alltid vært sånn, det blir aldri bedre. Det er ingen som egentlig skjønner hvordan jeg har det, og stort sett alle i psykiatrien er der bare for penger. Meg? Jeg har mistet nysgjerrigheten, så noe av det viktigste vi kan gjøre er å prøve å få nysgjerrigheten i gang igjen. Nysgjerrighet by proxy. Er vi interessert i dem? Interessert i fenomenene? I deres historie, ikke hva som står i læreboka? Så kanskje de kan begynne å bli interessert igjen i seg selv. Tusen takk så langt. Inn spørsmål digitalt allerede, så kan dere andre tenke på flere spørsmål så lenge. Hvordan kan vi i universitets- og høyskolesektoren jobbe med denne tematikken? Hvordan skal vi gå fram? En måte er jo å lese seg litt opp. Og man trenger ikke å lese seg litt opp. Det er veldig mye opp, men for eksempel det jeg sier, at et særtrekk hos veldig mange med spiseforstyrrelser, det er at de er også redde for å miste dette. Tenk på en som skal slutte å drikke. Han vil jo tenke at livet er kjedelig som edru. Og her er det kanskje satt enda mer på spissen. Så liksom vite noe om den kompleksiteten, så ikke vi føler oss avvist når de ikke følger våre gode råd. Det er en veldig viktig bit av det. Og så er det en veldig viktig bit å tenke at, misforstå meg nå rett, det er mange som flørter med spiseforstyrrelse i en alder av 16 år, og så gikk det over til høsten, fordi det var noe annet som ble mer interessant. Men alvorlige spiseforstyrrelser, som jeg jobber mye med, det er en del av identiteten på en måte. Det er en viktig del av din identitet, så derfor må vi tåle dessverre at dette fort kan ta noen år. Vi må ha en tålmodighet. Det er ikke bare å ta seg sammen. Mange av dem skammer seg mye for at de ikke får til det som 7 milliarder ellers får til, nemlig å spise. Men det sitter oppe i strukturen deres som personlighet. Det er en personlighetstematikk ofte. Og dermed så går året. Og det må vi, både som helsevesen, men som oppe i medmennesker, ha forståelse for. Det er vondt å vite at datteren din, sønnen din, står i noe som... Det er ikke influensa. Det er en del av en personlighet og en identitet. Så det er noe å svelge med det, men da kommer det i beste fall en type tålmodighet. En far spurte meg, 13 år gammel jente som var veldig glad i ballett, her er jeg frisk til jul, sa han. Ja, da, så er det ikke noe problem. Vi må bare diskutere hvilken jul. Ja. Med henne så var det 4 juler. Ja.
Da var hun friskmeldt, da var hun fin, men det tok den tiden, og det er smertefullt. Da kan du også oppleve et helsevesen som på en måte blir utålmodig og gir opp. Ja. Dere kan jo tenke videre på spørsmål. Jeg har et spørsmål. For jeg begynte å tenke litt på narsissisme når du snakket i dag. Og det er jo et begrep som du har gjort meg oppmerksom på tidligere også. Og at ikke det bare er noe negativt. Man tenker jo egentlig på det som et skjellsord, som du sier. Men ja, det finnes i både sunne og sykelige former. Kan vi si at studentene i høyere utdanning nå er mer narsissistisk enn før? For å begynne med det dumme, da. Ja, det kan vi. Men så må vi forklare det litt, fordi at hvor kom narsissisme fra? Jeg skal ikke gjøre dette veldig langt, men altså, det fantes en østerriksk forfatter som het Sigmund Freud. Jeg sier forfatter, for han var veldig god til å skrive. Og han hentet mange bilder fra myter. Altså Ødipus er en, Narcissus er en annen. Han leste Ibsen, så det suste. Og så grep han fatt i den Narcissus-myten. Og det er jo Narcissus som ser seg selv i vannet i sitt eget speilbilde, og så dør han. Og så kan man tolke hvorfor i all verden dør han. Og det er mange som sier, ja, men han elsket seg selv for mye. Og så overså han denne vakre nymfen Ekko, som var dødelig forelsket i han, som gikk rundt der, men hun døde, hun ble forstenet. Fordi hun ikke fikk oppmerksomhet, og så elsket seg selv for mye. Så tenker jeg, nei, det er umulig. Det går ikke an å elske seg selv for mye. Hun kan være selvopptatt og sånn. Så hvis vi nyanserer hele Narcissus-myten, kanskje en av grunnen til at han blir så opptatt av seg selv, er kanskje fordi han mangler noe. Selvfølelse, for eksempel. Trygghet. Altså, hvis du er trygg, hvorfor skal du sitte og se på en skvett av deg selv i vannet? Kan du ikke heller kaste deg over en ekko? Slik at skal vi bruke et begrep på en klok måte, så kan man kanskje tenke liksom, ja, men det er noe du mangler. Det er en trygghet du ikke har. Et selvtap, da. Og for å kompensere selvtapet, så er det mange som begynner å pumpe opp seg selv. De blir veldig opptatt av å karre til seg. Få, og så videre. Og da kan vi begynne å se på for eksempel skåringer av oppmerksomhet i amerikanske skolesystemer. Skåringer av empathy. Skåringer av concern for others. Og du følger 14.000 amerikanske studenter fra 1979 til 2009. Empathy score stuper bratt. Det har noe med kultur å gjøre, men det har selvfølgelig også noe med krav og prestasjoner i et amerikansk skolesamfunn å gjøre. Du må prestere, og da kan du ikke drive og ta deg av kameraten din hele tiden. Så dette er strukturelle fenomener. Problemet med å snakke om narsissisme er liksom at vi vet jo ikke om den som hører det hører et skjellsord, eller om det er en slags interessant betraktning. Ordet brukes vel primært i dag i offentlig debatt om en amerikansk president. Ja. Mm. Og da er det nok rimelig korrekt brukt, på mange måter. Ja. Altså diagnostisk sett korrekt, ja. Mm. Ja. Hei, jeg er velferds- og læringsmiljøpolitisk ansvarlig i studentorganisasjonen i Innlandet. Takk for et veldig spennende foredrag. Det er veldig nyttig og spennende. Men jeg savner fortsatt på hva høyskolen og studentsjøpnad kan gjøre for å hjelpe studentene som sliter med alvorlige psykiske helseplager. Det sjokkundersykelsen viser er jo at det omtrent hver fjerde student, og selv om det er ganske subjektive skåringer, så er det alvorlig, og spiseforstyrrelser som du her nevner er alvorlig. Men vi er ikke spesialtjenesten, og disse studentene trenger jo utredning og hjelp av psykiatrien. Så hva kan vi gjøre for å tilrettelegge for disse studentene? Utgangspunktet så er det veldig bra at noen er interessert i fenomenet og får lov til å lære seg litt mer. Altså av ansatte profesjonelle. Dog ikke at de blir sittende med alt om dette. Fordi at det er viss grad fristende å si at ja, det er spesielle ting man trenger å vite. Type så vet jeg hvor mange kilokalorier det er i en gjennomsnittlig norsk fiskebolle. Det er relevant kunnskap uten at vi skal sitte og telle det. Altså, ved at vi kan noe om det spesielle, så vil vi være tryggere samarbeidspartnere. En dårlig start på en samtale er sånn, ja, nei, dette har jeg ikke noe greie på, men vi finner nok ut av det, jenta mi. Det er en veldig dårlig start. Hvis du sier at, ja, men dette kan vi mye om. Altså at noen får lov. Ergo, vi må ha en kompetanseutvikling for noen av dere. Det dere vil oppdage da, er at hvis dere lærer noe om det spesielle, det dere da primært jobber med, det er det vanlige.
nemlig ensomhet, tristhet, kjærlighetssorg, får det ikke til, selvfølelsestematikk, altså så at det spesielle ikke blir skremmende. Jeg møter stadigvæk mennesker som sier, dette med spising bør vi ikke ta opp, for da kan det bli verre. Nei, det blir ikke dårlig av å snakke med deg. Få vekk alle myter om dette. Og, men det fint at dere tenker at noen bør få lov til å skaffe seg litt kompetanse, så at vi skjønner at vi mer kompetente enn vi trodde. For det handler mye om nære relasjoner i dette her. Så det handler en del om kompetanse, og så kan jeg holde kurs i første samtalen. Hvordan ha en første samtale? For det ganske viktig, for problemet jo at mange tror at har du en første samtale, så det i orden. Nei. Poenget med første samtale at jeg villig til å vurdere om det kan komme tilbake til en andre samtale. Det ingen som begynner å spise bare de ser meg. Så det noe med realisme i dette her. Her har vi forbedringspotensialer, og det klart at hele tiden tenker at det skal videre til spesialisthelsetjenester, jo ikke det de ønsker. Man sitter i en ny kø. Så elementære fotrinn for hvordan ha en førstegangssamtale. Og hvis du spør litt informert, drømmer du om det om natten også, så kan det bli fine samtaler. Ja. For da viser vi at vi kan noe om dette. Vi må ikke tenke at det veldig mystisk. Det det ikke.